Omvendt fra fjord. Nå skal jeg skytte storbukken først. Og han... Det var ikke noen regel for den, da. Tretagerbok, jo. Det er klart. Fort? Ja. Det er ikke vi brødre, så vi må jo dele på dette. Ja. Enkelte ting han ikke deler på, vet du. Der er det en som skal ta en annen enn Reva, vet du.